De tre gutta i Beethoven har banga i ørene våre en stund, hvis det er lov å si. Ja, det er lov. Ja, nå er han ene klar til å kaste maska og gå solo. Kjør Maskorama. Av med maska, av med maska. Få se. Olle da, det er Fantorangen! Det er jo mange som tenker veldig antiklimatisk. Jeg har aldri sett han karen her i hele mitt liv. Hvem er han karen her da? Jeg heter Johannes. Jeg er en av tre medlemmer i Beethoven. Som endelig har bestemt seg for å gå solo. Ring meg, please! Er du forberedt på økt oppmerksomhet nå rundt ditt eget navn og ditt eget tryne? Det er nok mange som kommer til å bli litt sånn sjokka. Ja, det er han, ja. Men de greiene har jeg vært kalkulert også. Så det fører meg egentlig klar for det. Men betyr dette at du er ferdig i Beethoven? Nei. Beethoven lever fortsatt, altså. De er super supportive begge to, altså. Ja. Så de synes det bare er gøy. Wonderland, ute nå. Sjekk den ut. Håper du liker den.